and I'll keep it. Halligens, hjertelig velkommen til en video. I dag spiller vi Stralium 7 og Aftermath, finner jeg. Og vi skal holde på, vi skal egentlig bare kjøre på her nå. Og fordi vi fikk ganske dårlig stuff. Hvordan fikk han våpen? Det lurer jeg på. Får ikke vi ruten noe rute her, det er litt kjedelig, men ja, vi får hoppe på løpen der, håpe at den funker, det gjorde den. Ok, så vi har fått, vi har litt stuff, vi har ikke mye. Vi får egentlig bare prøve å takle oss, eller klare oss med det stuff vi har. Til slutt så får vi selvfølgelig fått noe bra stuff. Bare prøve å ta en kiste her nå. Få noe våpen. Egentlig satser på at jeg får åpne en kiste her, for da kan jeg gå og se High Horse. Ta opp hus, det fikk vi. Nice, da hopper vi til High Horse. Sånn, dropper vi den og den. Nice. Ok, så i hvert fall da, velkommen tilbake til SK. Eller velkommen tilbake til SK, ja. Det er episode 39. Nærmer oss 40, og det er nice. Vi nærmer oss 50 da. Eller vi nærmer oss 40, som i nærheten av 50 igjen, så ja. Jeg vet ikke om det ga noe veldig mening, men ja. Ok, så vi må prøve å ta den der. Han tar High Horse opus nå. Det er bare å prøve å ta den. Dør vi så dør vi. Overlever vi så overlever vi. Sånn er det. Åh, tuller du? Oi. Sånn. Tok vi han. Nice. Ok, så jeg tror jeg kan til å dø, fordi han rodda meg hele veien ned, men det gjorde vi ikke. Jeg må gå tilbake og sjekke på den situasjonen, sjekke om det ble tatt eller ikke, fordi jeg er litt usikker. Men i hvert fall, vi har to dia. Vi har dia svar da, og så har vi ganske bra rustning, så det her ser ut som vi kommer til å ha et bra, ganske bra game. Vi har to dia, så vi får dia svar. Ok, nice, very nice. Veldig kult, veldig bra. Oi, jeg smalte. Det var Minecraft, tror jeg, håper jeg. Ok, så det er folk her, altså, det liker jeg ikke. Men vi får egentlig bare hoppe tilbake og sjekke. Vi får tatt den siste 3-2'en, for jeg tror ikke han fikk den siden han så at jeg kom opp. Jeg fikk jo ganske mange hits på den der, og fikk ganske nice skill. Vi tjente 100 poeng for den, og det er ganske nice. Ok, så hvis vi hopper ned hit nå og sjekker den 3-2'en. Litt usikker egentlig. Jeg tror kanskje jeg tok den, men jeg tror ikke han gjorde det også, fordi han satte cobweb her, så jeg tror ikke han rakk å være inne her. Men eller jo, han gjorde det, tenker jeg. Ja, han gjorde det. Ok, da går vi og lager oss diamantsverd, sjekker vi den andre situasjonen etterpå. Det tenker jeg lures da. Sjekk den her da. Steinsverd, nice. Oi, steinsverd har fått å beskytte oss med. Den her er tatt, ok. Nice. Sånn. Da har vi, da er vi ganske stacked og ready to go. Det er veldig kult, det er veldig bra. Vi må hoppe litt, vi må egentlig inn hit og sjekke situasjonen din her. Jeg har lyst til å lage diasverd, men drøy den litt til, for jeg vil sjekke situasjonen her først. Nei, jeg tror den er tatt. Da må vi også bare inn og lage det diasverdet fullt mulig, tenker jeg. Desto bedre sverd du har, desto mer mulighet har vi, og som du vet, så jeg har 8 GB RAM, og jeg legger litt når jeg filmer og sånn, så jeg skal prøve å jeg skal spare penger en god del stund, og så skal jeg oppgradere PC-en min etter hvert når jeg har en del penger, så jeg kan bruke litt da. Og da skal jeg kjøpe meg litt mer RAM, en ny prosessor, skal jeg kjøpe meg en, jeg vet ikke, kanskje en ny mic. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg kommer til å kjøpe en ny mic, i hvert fall mix den der mic-arm, eller boom-arm, eller boom-stand, eller et eller annet sånt. Det er i hvert fall en av de greiene der, og det er egentlig, det er litt lyst til å gjøre egentlig, så vi får nesten se om det ikke. Ok, så rustning er veldig prioritering egentlig, fordi det har vi ikke så veldig mye, eller vi har ikke så bra rustning. Så det kan være veldig bra prioritering. Sånn, vi lager oss et brød bare. Ok, så det er en person til, så er det deathmatch, så det ser ut som det blir veldig kort eskerunder i gang her. Ah, nice. Da ble det deathmatch. Kult, nice. Si hei til Yte. Bare skrev det, unnskyld. Jeg skrev veldig feil der, men det får gå. Det får gå. Ok. Ja, sikkert ikke noen norsk uansett, så. FFA, jeg spør om det er FFA. Jeg håper det er FFA, hvis ikke så begynner jeg å grine så seriøst. Jeg tror turene med 3-team. Da griner jeg. Da griner jeg så sjukt. Så vi får håpe det ikke er det. Fikk i hvert fall en bedre hjelm. Oi, der kommer det en fyr. Å, han hacker han, ja. Nice. Det var kjekt å vite, da. Og så lagget vi.
Vi må teame hackere. Nice, da er vi enige. Ok, supert, veldig bra. Ok, så jeg vil klare stille, men jeg må bare prøve å sjekke om det er noe stuff jeg trenger der. Sånn, og så får jeg bua ned. Sånn. Søren, ja, det er jo ikke... Oh my god! Han skal bli banna! Oh my god, idiotiske hacker! Oh my god. Hvorfor måtte jeg bli støkt opp? Jeg trodde det var han, vet du. Hadde jeg ikke blitt støkt her, så hadde jeg forklart det skiten her. Se der, liksom. Det er jo... Recorded. Åh. Ja. Jeg må nesten legge ut, folkens, for jeg har ikke... Jeg vil heller legge ut kanskje en dårlig video blant, eller en video som ikke kom så langt. Jeg kom på tredjeplass da, og... jeg tror... Jeg fikk ikke... Jeg vet ikke om han hacka eller ikke. Jeg tror han hacka. Jeg mener han hacka, så... ja, i hvert fall da. Vi tok... Vi fikk ganske greit kort game, sier vi. Jeg må nesten ha litt mer tid å recorde på, fordi å ha en dag å recorde på er litt kjedelig. Jeg vil heller ha pre-record litt i stedet, og det skal jeg prøve litt på noe i hvert fall. Så ja, i hvert fall tusen takk for hjelpen min her. Jeg vet det ble kort og ikke så bra, men det får nesten være. Jeg må få ut videoer for dere, og da vil dere ha litt sånne rare videoer iblant. Men ja, i hvert fall legg igjen en like, slik videoen. Klar i 40 likes, så blir jeg veldig glad for det. Abonner på den som ikke har gjort det før, vi er ca. 30-35 fra 700, så det er veldig kult. Og legg en kommentar hvis det er noe du lurer på, så ses vi. Og husk å ha den på Snapchat, jeg må holde MC til deg der, så ja, da ses vi. Ha det bra.